Jeg heter Anette Hunstad Frøland. Jeg er 21 år gammel og kommer fra Askim i Indre Østfold. For tiden så bor jeg og jobber i Kristiansand. Jobber i Telenor kundeservice og stortrives på Sørlandet. Jeg er veldig, veldig glad i mennesker, sosial og stort sett ute på farten. Også veldig glad i mote, klær, trender, foto, smykker, ja, egentlig det meste jenter i dag liker. I konkurransen Miss Universe Norway så er jeg sponset av en smykkekjede som heter Pinky Swear. De har sponset meg med både smykker, tilbehør, tannbleking, spray tan, ja, egentlig det meste jeg trenger i konkurransen, så jeg anbefaler alle å ta en liten kikk innom nettbutikken til Pinky Swear. Jeg gleder meg masse til å delta videre i Miss Universe-konkurransen, og håper selvfølgelig på å komme videre blant finalistene den 29. juni. Så håper jeg å se dere igjen veldig snart.